Velkommen tilbake til en ny video. I dag er det mandag, skal vi se, 1. februar, og jeg tenkte å starte en ukesvlogg. Nå har jeg som sagt vært på jobb, og jeg har vært og handlet litt. Fått pantet litt flasker og ordnet, så tenkte jeg kan vise dere hva jeg har kjøpt. Jeg synes jo som sagt sånne ting er litt interessant selv. Jeg kjøpte meg druer, blåbær, kylling, mjølk, granatepple, blåbær, to pizza, for det var på tilbud, pitabrød, sitron, bjørnebær, paprika, mellomleggspapir, tomater, krydderskinke, agurk, magerost med jalapeno. Jeg har egentlig aldri smakt den før, så jeg har veldig lyst til å teste den. Jeg har hørt den er veldig god. Bringebær, sursøt saus, to brød, og en svær kartong med egg. Så det var egentlig dagens handel. Jeg fikk egentlig handlet mye nyttig. Så sats på at det holder langt ut i uka. Nå så tenkte jeg at jeg skulle lage meg litt mat, for jeg er så sulten. Jeg fikk med meg litt pølsepotetstapp fra mamma i går. Så jeg skal spise det. Og så skal jeg jobbe litt. Nå skal vi jo helst bare være på skolen og ha undervisning og gjøre det vi absolutt må. Og så vil de jo helst at vi skal reise hjem og heller jobbe litt hjemme. Det meste går jo på nett, så det går helt fint. Så jeg tenkte jeg skulle bare spise, og så kan jeg heller jobbe litt mer etterpå. Så skal jeg selvfølgelig pakke inn det her. Og så får vi se om det skjer noe spennende i løpet av kvelden. Nå har jeg egentlig bare ligget noen timer på sofaen og slappet av. Jeg har drivet og fargelagt litt, faktisk. Jeg har litt sånne perioder hvor jeg synes det er gøy å fargelegge. Ikke noe flink til å tegne eller noe sånt, men jeg synes det er litt hyggelig å fargelegge. Så jeg driver litt med det mens jeg har sett litt på 71 grader nord. Og nå har jeg begynt på Camp Culinaris. Jeg synes sånne reality-greier er kjempegøy. Og nå klokka 8 så skal jeg og Mona, god venninne av meg, vi skal trene online. Vi har gjort det kanskje snart 2 uker nå. Og ja, hun har et bra treningsprogram som vi kjører. Og jeg prøver å komme litt inn i treningsrutiner igjen. Det har gått greit. Det var jo helt jævlig etter første økta, fordi de 2 dagene etterpå, jeg var så støl. Og altså, de fleste kjenner til den følelsen. Når det er lenge til du har trent, og du trener både bein og rumpe og alt, så kjennes det ut som at hele kroppen kollapser. Men ja, jeg prøver i hvert fall å være flink og trene. Jeg har et mål om 2 dager i uka, nå i starten. Fordi at jeg vet på meg selv at jeg kan ikke kjøre på for hardt. Jeg kan ikke begynne med sånn 5 ganger i uka, og skal kutte ut all sukker, og skal liksom kjøre på New Year, New Me. Det funker ikke for meg. Jeg blir bare dritumotivert. Og jeg blir litt sånn, hvis det er liksom ting som jeg absolutt ikke skal spise, så får jeg mye mer lyst på det. Så jeg prøver heller å ta det rolig, og at det heller blir en morsom greie, og det er veldig godt å kjenne på at man liksom svetter litt igjen, og kjenner på at kroppen fungerer. Så det er veldig deilig. Jeg kjenner at de personene som på en måte sier at, å, nå skal jeg begynne å trene, og så er det sånn, døkter uka liksom, det er sånn, det er ikke noe vits å begynne så hardt i det hele tatt, og det er ikke bra for kroppen, og jeg tenker at i hvert fall for min del, så er det best å starte litt rolig, og så heller øke litt etter litt, når jeg på en måte finner tilbake skikkelig treningsglede, og altså det finnes jo ikke noe bedre følelse enn å stå i dusjen etterpå og ha trent. Jeg skal snart trene litt med Mona, jeg kan jo prøve å ta dere med litt på økta. Det er en veldig fin økt på cirka 1 time, og ja, vi trener store deler av kroppen. Og jeg kjenner at jeg blir jo mye mer motivert av å trene med en venninne. Mye fordi Mona er superflink til å
motivere. Hun er kjempeflink til å liksom kjøre på, og ja, hun skryter, og ja, det er, jeg blir i hvert fall veldig motivert av det, og det er mye lettere å presse seg når man har noen som man trener med. Det merker jeg veldig stor forskjell på, for når man trener bare alene, så er det så mye lettere å gi seg, og ja, så jeg er veldig glad for det, at Mona gidder å trene med meg. Hun har jo trent i programmet her siden før jul, så hun trener jo litt flere ganger i uka enn meg, men jeg har bestemt meg for at jeg skal, som sagt, ikke kjøre på for hardt. Så jeg tenker at to dager i uka er perfekt for meg nå, og så blir det jo litt til at man går noen turer, sånn som på lørdag er mamma på sparktur, og det blir jo da at jeg går jo mye i løpet av dagen, det er jo ikke sånn at jeg sitter stille. Jeg jobber jo med førsteklassinger, og vi er ute og leker og sånne ting, men det er bare det å liksom få inn noen styrkeøkter i uka, det er veldig, veldig deilig. Og så har jeg jo et håp om at når sommeren kommer, så kanskje ting går litt mer av seg selv. Men ja, som sagt, jeg orker ikke ha alt for store forhåpninger. Jeg gjør det i mitt tempo, og det skal være gøy, samtidig som at man skal kjenne at man presser seg litt, og ja, gjør det på de dagene man ikke har lyst. I dag hadde jeg egentlig ikke så veldig lyst til å trene, men når Mona sendte melding og spurte om jeg var klar til trening, så bare, ja, herregud, hvorfor ikke, liksom. Så ja, det er da man bare må kjøre på. Men nå skal jeg slutte å skravle, og så skal jeg prøve å ta dere med litt på økta. Hallo! Hallo! Det er noen filmer. Du må si hei til vloggen. Hei, hei. Velkommen til Monas treningsdagbok. Mona, jeg tror du må lage en YouTube-kanal med treningsopplegg. Ja, det er veldig viktig når du trener. Er det? Ja. Få i seg litt væske og sånn. Ja, fader. Ja, jeg har litt vodka på lagret her. Kanskje jeg skal... Drikk det, så skal jeg love deg at det blir i form. Så deilig å bare få gjort det. Jeg tok med dere på litt av økta, så dere har fått sett litt. Men nå tenker jeg at jeg skal dusje, skal vaske håret, og så skal jeg egentlig bare spise kveldsmat og legge meg. Så jeg tenker rett og slett at vi ses i morgen. Fra jobb, og god tirsdag forresten. Nå driver jeg egentlig bare å lage meg litt grann mat. Jeg bare smører meg noen brødskiver, og så skal jeg lage middag senere. Senere i dag så skal jeg ha pitabrød med kylling og masse digge grønnsaker, så det blir skikkelig godt. Det kjenner jeg gleder meg til. Men nå må jeg egentlig bare lage meg litt raskt mat, fordi vi skal ha et møte over nett med jobb. Så jeg måtte egentlig bare forte meg hjem fra jobb og lage meg mat, og så skal jeg sette meg i sofaen og høre på møtet. Jeg tenkte at jeg kunne smake en nyhet med dere, og det er Battery Juiced. Den her er med appelsin, mango og pasjonsfrukt. Jeg har også spist. Jeg har også drikket den med grapefrukt. Jeg synes den egentlig var veldig god. Den er jo litt sånn syrlig, men absolutt god. Så nå er jeg veldig spent på den her. Jeg tror jeg kjøpte den på sånn rustet europris, jeg tror det er europris eller noe sånt. Jeg vet ikke om de selger det i vanlige butikken da. Åh, det lukter godt. Den var dritgod. Jeg tror jeg liker den her bedre enn den med pink grapefruit. Jeg tror jeg likte den her aller best. Den var dritgod. God onsdag, dere. Nå er jeg hjemme fra jobb, og jeg har vært på en liten sånn shoppingsrunde. Jeg kan egentlig ikke vise dere noe spesielt, fordi
Det er en del gaver. Jeg har kjøpt litt av gava til tantebarnet mitt, Selma. Og så har jeg kjøpt resten av gava til fadderbarnet mitt, Eline. Og så har jeg kjøpt resten av gava til Jenny, som snart har bursdag. Så jeg har fått ordnet litt gaver og litt sånn praktiske ting. Jeg har liksom fått kjøpt meg litt sånn truser og sånn. Men jeg kjøpte meg den kjempefine vasen her fra Hammershøi. Den helt hvite. Jeg synes den var dritfin. Og jeg tenker at herregud, til sommeren og sånn, hvor fin blir ikke den? Jeg har jo den her fra før. Og synes jo utgangspunktet den er fin. Men problemet er at det er jo sølvstriper på den. Og jeg har gull over hele leiligheten, så jeg synes ikke den passer inn. Og jeg kommer liksom inn på det tema når jeg sto i kassa på kitchen. Og da sa hun at hun hadde malt sin i matt svart. Hun hadde brukt noen sånne der spesiell lakk som man kunne bruke utendørs og på metall og greier. Hun hadde brukt det på vasa si, og jeg fikk se bildet, og det var dritfint, så det tenkte jeg kanskje jeg skulle gjøre. Så jeg må få tak i matt, var det bengalakk også? I hvert fall en eller annen type lakk. Og så tenkte jeg at jeg skulle prøve å male den vasen der. Fordi hvis den blir matt svart, så passer den veldig fint inn, og jeg kommer til å bruke den mye mer. Ja. Ellers så har jeg bestilt en pakke fra Kaja Cosmetics. Jeg bestilte jo den blush-pakken som kom ut nå, ja det er jo ikke så lenge siden, litt over en uke siden. Og det som var greia var at i den pakka så var det jo egentlig blush, kost, lipgloss og den lipbalmen. Men mens jeg hadde ting i handlekurven, så ble plutselig den pakka oppdatert, og da var allerede kosten utsolgt. Og så jeg bare bestilte da resten, pluss at jeg bestilte en highlighter. Men så fikk jeg mail her om dagen om at de dessverre ikke kunne sende med den lipbalmen heller. Så det var sikkert noe feil, kanskje den gikk mye fortere enn de trodde, et eller annet. Så jeg fikk ikke den heller. Så egentlig så ble det jo bare blushen og den den lipglossen. Men jeg bestilte meg også en sånn blyantspisser, fordi hva heter det for noe, lipliner, fordi det trengte jeg, og jeg tenkte at jeg har ofte brukt, jeg vet ikke, jeg har brukt en eller annen blyantkvist som ikke er noe bra, så håper den her i hvert fall er ganske grei. Så bestilte den. Jo, og så bestilte jeg faktisk også en sånn der brush cleaner. Fordi det tenkte jeg at det var veldig greit. Når jeg vasker koster, så bruker jeg på en måte bare, altså jeg vasker liksom inn i hånda mi, og så litt ned i vasken og sånne ting. Så det er veldig kjekt med en sånn her, og jeg tror absolutt at kostene kan bli litt renere. Så jeg kjøpte meg en sånn, veldig praktisk. Herregud, nå kan jeg koste i vei. Eller vaske i vei. Jeg kjøpte en sånn lip liner, og da kjøpte jeg fargen Bryce. Jeg tror den kan være en farge som jeg absolutt liker. Og så bestilte jeg da den glossen, som sagt, og jeg bestilte fargen beige. Så jeg håper den ser sånn ut. Altså, designet er jo veldig søtt og fint. Nå skal jeg teste selve glossen. Jeg elsker at den er, jeg elsker at det er sånn stor applikator. Det er dritig. Absolutt veldig fin. Så jeg gleder meg til å teste med lip liner under, for jeg tror det kan være en veldig fin kombinasjon. Fordi da får man jo litt farge, og så blir det her mer som en sånn top coat. Men kjempefin, og absolutt veldig god på leppene. Det er ikke noe sånn stikke eller noe. Kjøpte jeg da blushen, og jeg tok fargen Peach Sorbet. Og jeg var veldig usikker på fargen. Men jeg er ganske sikker på at jeg kler litt mer sånn oransje toner enn rosa. Og jeg bruker jo også en del oransje sånn på øya, så jeg tror kanskje at, jeg tror det er finest kombinasjon for meg. For hvis jeg har liksom mye sånn oransje røde toner på øya, og så kommer det liksom en rosa blush, jeg vet ikke, jeg bare følte kanskje at det ble litt feil. Herregud, den er så liten og søt. Men jeg egentlig synes det egentlig er litt fint, fordi blush er noe jeg på en måte aldri helt får brukt opp. Og da synes jeg det er veldig upraktisk å ha en svær blush. Så det at den kommer en sånn liten, den setter jeg faktisk veldig pris på. Herregud, så søt og liten. Den ser sånn her ut. Herregud, nå er jeg så jævlig spent på å prøve den her egentlig. Highlighteren til slutt, det har jeg tenkt på lenge. Jeg har også veldig lyst på bronzeren. Men jeg vil gjerne ha den fargen Gold Coast, som jeg tror alle vil ha. Og den har de ikke inne enda, så jeg har ikke giddet å kjøpe noe annet. For jeg er ganske sikker på at det er den jeg kommer til å like best.
Her er da highlighteren. Jeg hadde egentlig satt pris på at den var mer kanskje i den størrelsen som blushen, fordi highlighter er litt sånn, ja, det tar litt tid før man bruker det opp, liksom. Men den er jæskla fin. Altså, se på det her. Altså, Portofino er en veldig sånn gull og nydelig farge. Og jeg også er mer glad i sånn gullglød enn sølvglød. Spesielt liksom på sommeren, for det blir litt brun, så er det veldig fint med den her. For da synes jeg det kan se mer sånn grått og møkket ut hvis du bruker den veldig lysen. Så jeg tror den her kan bli dritfin. Jeg klarte jo også å knuse den andre highlighteren min utover hele badegulvet i går. Så det passet jo veldig fint med en ny. Men ja, jeg er skikkelig spent på å bare få testet de produktene her. Jeg har jo generelt vært veldig fornøyd med produkter fra Kaja. Så jeg gleder meg til å teste enda mer. Men nå kjenner jeg at huet trenger å bare slappe av litt. Og så, for jeg ser jeg har liksom litt sånn, jeg vet ikke, jeg har litt vondt i huet om dagen. Så, og jeg vet ikke, jeg prøver å være flink til å liksom både gå med turer og få luft og sånne ting. Men jeg kjenner at hodet er litt sånn trykket. Så jeg må bare legge meg litt nedpå og bare ofte si hjelper det med en liten powernap. Det er litt skummelt å vende seg til det, for da får man sikkert vondt i huet hvis man ikke gjør det. Men ja, så nå så skal jeg slappe av litt. Jeg tenkte at jeg kunne teste produktet med en gang, for jeg ble så gira på å bare se de på. Så jeg tenkte selvfølgelig må jeg ta med dere på det, herregud. Jeg fikk faktisk også spørsmål om det på Instagram, for jeg la ut en sånn story. Og der var det en jente som lurte på om jeg skulle teste i video. Og da kom jeg på at herregud, kan jeg ikke bare gjøre det med en gang. For jeg har veldig lyst til å bruke det i morgen, men da vil jeg gjerne først teste på kamera. Så jeg tenker at jeg tar på meg litt blush. Jeg er ikke på noe blush eller highlight i dag, bortsett fra bitter litt jeg tok her i sted. Så jeg tenker da er det jo helt perfekt å få testet de nye produktene. Så jeg prøver først litt blush. Jeg vet ikke helt, jeg tror egentlig, jeg tror det er veldig den formulaen jeg liker. For jeg bruker, har brukt mye den bronzeren fra Max Factor, den som er sånn baked, og den liker jeg veldig godt, fordi du kan liksom gni godt i produktet, men det blir ikke liksom for mye. Så jeg er veldig spent, skal vi se. Blushen godt bak, så man liksom ikke bare putter på blush midt på der, og så er det liksom, fra siden så er det ingenting. Men det gir en så fin og nydelig, bare sånn, glød og farge. Og jeg tror faktisk det er perfekt farge for meg. Dere ser jo forskjellen. Jeg har egentlig aldri vært en sånn blush-jente, hvis det går an å si det. Men jeg synes absolutt det er fint hvis det ikke blir for mye, og det ser veldig sånn naturlig ut. Det er på andre. Fått på blushen. Og som sagt, den er dritfin. Herregud, man får en veldig fin sånn touch i ansiktet. Så skal vi teste highlighteren. Ok, jeg er så veldig brun akkurat. Nå er jeg veldig vinterbleik, men jeg tror som sagt at til sommeren så tror jeg den kan bli kjempefin. Jeg bruker forresten en sånn kost fra Makeup Mecca, fra den der kolleksjonen til Celina Karin og Agnes Louise for flere år siden. Den liker jeg faktisk veldig godt, så den kunne jeg nesten tenkt meg flere av. Men det var jo limited edition. Og så har bitten litt i panna. Amorbun. Og nese. Vet ikke hvor godt dere egentlig ser, men absolutt veldig fin. Jeg synes ikke at den ble for intens. Jeg synes den egentlig var ganske naturlig og fin. La seg kanskje litt oppå her, men nå har jeg brukt den sminka her i hele dag. Det skal sies å bruke setting spray og alt, så det er klart at det er ikke helt ideelt å begynne å legge sminke oppå det igjen. Men ja, jeg er i hvert fall veldig fornøyd så langt, og tror at den her blir dødsfin til sommeren, som sagt. Da skal jeg til slutt prøve de nye leppeproduktene. Her ser dere da bare lipplineren. Den ga litt mer farge enn jeg trodde. Men jeg synes også at den ser
mer ut på kamera. Altså i kamera så ser den litt sånn rosa-rød ut. Den ser ikke helt sånn ut i virkeligheten. I virkeligheten så ser den mye mer brun og nude ut. Så jeg tror det er litt med lyset og sånne ting som gjør at den ser veldig sånn... Ja, veldig knæsj ut på kamera. Oi. Herregud, den der Siri lever sin egen verden der. Men jeg skal også virkelig teste glossen oppå. For det tror jeg kan bli skikkelig bra. Jeg hadde jo litt lyst til å ta den der bronze-glossen. Men så har jeg egentlig en som ligner ganske mye på den. Som jeg kjøpte fra... husker jeg ikke, jeg kjøpte på Sephora i hvert fall. Husker ikke merke, men du vet de kjempepopulære glossene som man kun fikk tak i på Sephora. Den har jeg i den fargen, så jeg tenkte at da er det egentlig finere å kanskje bruke... Eller kjøpe en som er litt mer sånn brun. Eller beige. Altså, se på det her. Det ble dritfint, og det er absolutt veldig mine farger. Som sagt, ser litt kraftigere ut på kamera enn det gjør i virkeligheten. Men det her er absolutt en sånn type look som jeg kan digge. Jeg husker før, jeg brukte så mye leppeprodukter. Jeg brukte leppestift så å si hver eneste dag. Da brukte jeg de fra Makeup Mecca. Og favoritten min var en litt sånn lilla-ish farge. De siste årene, jeg bruker veldig mye på leppene, altså jeg bruker det på mater og sånn hele tiden, men jeg har blitt litt dårligere til å bruke liksom liquid lipstick, bruke leppestifter og sånne type ting, fordi for det første er jeg litt redd for at leppene skal bli tørre, og sånn som hvis jeg for eksempel skal på en fest da, så kanskje jeg starter med å ordne leppene mine, og så ender jeg egentlig opp med leppmade. Det er ofte det som skjer, men jeg elsker leppeprodukter, og synes jo det gjør veldig mye med hele looken, så veldig, veldig fornøyd med den kombinasjonen her. Jeg kunne også absolutt tenke meg å kjøpe flere av de liplinerne. De var veldig gode, og jeg har stor tro på at det blir mye bedre å spisse de her enn det var de fra Makeup Mecca. I tillegg så har jeg jo kjøpt noen sånne spisser som sagt, så det burde bli bra. Så det var rett og slett alle produktene og min lille sminkevideo. Så nå skal jeg bare stille litt rundt her, og så skal jeg... slappe litt mer av. Jeg har egentlig ikke helt klart å slappe av enn det. Jeg styrer meg så mye rart. Gjøre litt jobb, og så tror jeg det blir en ganske rolig kveld. God søndag, dere. De siste dagene har vært veldig dårlig fra min vloggside. Jeg vlogget veldig mye mandag til onsdag. Så egentlig er ukesvlogging ganske lang allerede, men på torsdag så ble jeg dårlig, så da var jeg hjemme fra jobb. Og fredag så var jeg på jobb, men jeg dro hjem fordi pappa skulle fikse noen glødeplugger på bilen min. Og jeg skulle på en liten bursdagsfrokost hos fadderbarnet mitt, Eline, på lørdag. Og jeg glemte rett og slett bare å ta opp kameraet. Jeg tenkte på det så mange ganger, men det... Jeg vet ikke, den lå i baggen, jeg glemte det helt, så beklager det. Men i dag er det i hvert fall søndag, og jeg tenker snart å komme meg ut og gå en liten tur. Det er så fint vær, så jeg tenker det kan være veldig godt å komme seg ut. Jeg begynte å høre på dagens podcast av Iselin Guttormsen, som snakker med Birgit Skarstein. Jeg synes det er så spennende, og hun er en så inspirerende og flott dame, så jeg tenker at jeg skal fortsette å høre på den. Så da går jeg med en tur, og så... ja, resten av dagen, jeg må ordne litt jobb, noe jeg ikke fikk fiksa før helgen. For jeg var jo syk på torsdag, så da henger man også litt etter. Ellers så skal jeg selvfølgelig redigere ferdig den vloggen her og legge den ut. Tenker at hvis jeg har lyst til det, så skal jeg trene. Bortsett fra det, så er det vel ikke sånn kjempemye som skjer. Forresten, hvis noen av dere har tenkt over at... de siste vloggmestene mine ble i veldig dårlig kvalitet, så beklager jeg virkelig det, men jeg klarte å laste opp videoen i feil format, mye fordi jeg hadde oppdatert Mac'en, og da glemte jeg å endre innstillingene, så noen av de vloggmestene er dessverre i veldig, veldig dårlig kvalitet. Men jeg får dessverre ikke gjort noe med det nå, men jeg har heldigvis fått endret på det på fremtidige videoer, så det skal forhåpentligvis ikke skje igjen, men jeg tenkte også bare å si det, fordi det er veldig irriterende å se på videoer hvor kvaliteten er crap. Men da vet dere i hvert fall det, jeg la det også ut på Instagram, men jeg tenkte også det var greit å dele her. Så ja, da vet dere hvorfor noen av mine videoer er litt crap.
Jeg håper i hvert fall at dere har likt vloggen, og at dere synes at ukesvlogger er litt gøy. Så jeg tenker rett og slett at vi ses i neste video. Tusen hjertelig takk for at du så på. Ha det bra!